Ved å sette opp en regel i Outlook så kan man lage en form for angrefrist på e-poster man sender ut, slik at de for eksempel blir liggende i utboksen i 2 minutter før de faktisk sendes. For å lage en sånn regel, starte på hjem, regler, behandle regler og varsler. Velge ny regel oppe til venstre. Da ønsker jeg da å begynne med en tom regel og velger bruk regler på meldinger jeg sender. Klikker neste. Og da ønsker jeg i utgangspunktet ikke å ha noen betingelser i steg 1. Det skal gjelde for all utgående e-post. Så jeg klikker neste. Da sier Outlook at denne regelen skal brukes på meldinger du sender. Er det riktig? Ja. Og under steg 2 velger da utsett levering med flere minutter. Og da får blå understreket tekst i bunn, klikke inn på flere og velge hvor mange minutter e-posten skal ligge i utboksen. Velger jeg 2 minutter i mitt tilfelle, klikker OK, klikker neste. Del 3 kan du da ha unntak dersom det er tilfeller hvor det er et behov for at e-posten skal forlate systemet umiddelbart, så kan man for eksempel da legge til unntatt hvis meldingsteksten inneholder bestemte ord, og da bruker et spesifikt ord som man da kan skrive i meldingsteksten for at e-posten skal sendes. Nå hopper jeg over unntaket i mitt tilfelle, så jeg klikker neste. Siste steg, hva skal regelen hete? Kaller jeg min for utsett levering. Klikker fullfør. Da sier Outlook at denne regelen vil kun gjennomføres når Outlook kjører. Da klikker OK. Og OK. Dersom jeg da sender en ny e-post, så legger den seg da i utboksen i 2 minutter før den forlater systemet. Dersom da er noe skulle ha endret, kan jeg åpne opp e-posten, gjøre de endringene jeg ønsker, og klikke send på nytt. Da vil e-posten sendes når de 2 minuttene har passert.